Carola fångat av en stormvind. Sånn halvgod på svensk, dere gutter hadde vel tatt det bedre. Få høre deg, Vegard. Fångat av en stormvind. Bård? Fångat av en stormvind. Hvor du da? Du I Kiruna eller Skåne da? Ja, det Kiruna fångat av en stormvind. Ja. Fångat av en stormvind. Ylvis I Drammen. Til helgen skal de fylle Stockholms storstue Globen. Oppvarminga tar de I Drammens teater, og her noe av det du nok får høre der. Ytterst på tissen sitter, tuppen av tissen sitter, hullet på tissen sitter. Ytterst på tissen sitter, tuppen av tissen sitter, hullet på tissen sitter. Play it, Mr. Dude! Let's do the Drunkers Hitch. The Drunkers Hitch. What does the fox say? What the fox say? Vi slapp ikke helt unna det Fox her nå, eller det gjør dere vel sjelden? Ja, nei, men vet du hva? Folk tror at det et større problem enn det. Vi lagde jo den fordi at vi synes det var en morsom idé, sånn sett. Og vi har ikke spilt den så mye live. Og vi hører jo aldri på han hjemme, så jeg tror folk leie han. Dere Jeg synes han populær. Han ganske populær. Var det 499 millioner visninger nå? Oi! Det litt kult da. Ble publisert 3. september 2013, halvannet år siden, sånn pluss minus. Ja. Hvordan har den tida vært? Du, det har jo vært litt preget av akkurat denne dreven da. Men på godt, ikke så mye på vondt. Det har jo bare, den har jo tatt sitt eget fått sitt eget liv. Ikke tatt sitt eget liv. Den reven har tatt sitt eget liv faktisk. Ikke enda. Nei, den har jo fått sitt eget liv. Og vi dilter litt sånn etter på det beste viset vi kan. Ja, for det tok flatt av, rett og slett. Det var vel egentlig bare å ja, det gjorde det. Det tok oss litt på sengen, det greiene der. Vi skulle jo lage det var jo meningen, det sikkert en historie som alle har hørt før, men vi skulle jo egentlig lage en flopp, og så klarte ikke vi det, dessverre. Nei, det for gode. Vi for gode, rett og slett. Med en gang vi kommer til USA, så blir vi så sykt gode. Ja. Odde Fox skal sikkert også være med I Sverige, men nå tenkte jeg vi skulle prate litt først om det dere driver med I Drammen. For dere forbereder dere jo til dette showet I Globen, og dere har vært I Drammen før. Dere spilte inn den siste sesongen av TV-serien I Folketeatret I Oslo. Det velur og lyskroner? Det det som må til for at dere skal føle dere hjemme? Ja, du skal ikke kimse av det. Skal ikke kimse av litt velur. Det var litt sånn grunnen til at vi valgte Folketeater nå på siste sesongen var for å få liksom litt oppsvungen på ting. Det var litt større og sånt enn det vi var vant med, men det noe med å få liksom stemningen på greier, og vi har jo alltid elsket å spille I Drameteater, for det jo et av de fineste, kanskje det fineste teateret I Norge. Ja, jeg tror vi må si det fineste. Ja, finere enn alle I Bergen nå. Ja. Nei, men det veldig kult. Det funket veldig fint. Sist gang før Spektrum så øvde vi her, og det å kunne få øve her og så plutselig ha konserter og at folk kommer, synes vi helt dødsfett. Men det må jo være litt forskjell på relativt intime Drammens teater til Spektrum og Globen. Hvordan overfører man det egentlig? Nei, altså det ikke like mye pyro på showet I Drammens teater? Nei, men vi løper litt mer når vi liksom I Globen, og så det de rundt som skalerer det opp litt. Det kommer litt flere skjermer, det kommer litt mer lys, og det kommer mer pyro, og det kommer liksom alle knapper skrus litt på 11, men kjernen I det jo akkurat den samme. Så litt sånn, det litt sånn vanskelig å sammenligne det egentlig. Det to forskjellige ting på en måte, to forskjellige måter å ha en konsert på, og det egentlig ikke sånn at den ene bedre enn den andre, for å være helt ærlig. For det jo kult å spille, sånn som nå I helgen spilte vi på svenske Grand Prix på Melodifestivalen, der det masse folk. Jeg tror kanskje aldri vi har spilt for så mange mennesker. Det var nesten 30 000 mennesker der, og da mister du jo helt kontakten med alle sammen. Det jo ikke sånn at du går rundt og husker på fjesene til 30 000 mennesker. Vi kan høre litt hvordan det hørtes ut I helgen her.
så løper du ned i publikum her, Vegard, og treffer på slamkjøret, var det? Ja, var ikke det Anja Persson? Jeg lurer på om det var det. Jeg var ikke helt sikker. Tok feil først, tror jeg. Ja, jeg trodde først at det var hun som satt ved siden av, men så jeg at nei, det er jo feil. Sånn er det når man er i utlandet. Man kan jo ikke ha full kontroll på ting da. Nei, og jeg spiller det da i Friends Arena. Og så, når dere forbereder da, hva tenker dere at dere skal gjøre? For dere tar jo helt ut med gospelkor, deg oppe på en sånn heisekran, gitarsolo, avslutter med 4 jenter i irske drakter. Ja, det er det som er gøy når du kommer til Sverige, og så sier du sånn, ok, og så tøffer vi oss. Egentlig så er vi bare sånn kjempeglad for at vi har fått tilbudet, men så går vi ut på rommet, så tøffer vi oss før vi går inn i møtet, og så er vi sånn steinharde, og vi kan si, ok, hvis vi skal gjøre dette, så skal vi ha Riverdancer, vi skal ha en sånn lift, og vi skal ha pyro, vi skal ha gospelkor, vi skal ha alt dette, og så siden det er Sverige, så sier de, ja, men det går bra. Det løser seg. Og så må man bare holde den masken da, og ikke vise hvor ivrig man er. Og så, fordi at det vi holder på med er jo å kødde med egentlig arena-sjangeren. Og da, for at de vitsene skal gå gjennom da, så må du jo liksom skru alt på fullt. Jeg tenkte jeg skulle spille, vi skal prate litt mer etter hvert, men jeg tenkte jeg skulle spille min favoritt av dere nå, Jan Egeland. Ja. Excellent choice. For det er jo også en sang som gjør det stort. Ja. Hvorfor tok den så voldsomt da? Dere brukte vel, var en Mods-konsert i Stavanger som ramme? Ja, det var vel litt sånn samme greien der at vi tenkte vi skulle bare pøse på en måte. Det skulle jo være en hommage til, og det er jo det, en slags hyllest til Jan Egeland. Det kom vel litt ut av at han tilfeldigvis hadde bursdag samme dag som vi hadde sending. Absolutt. Ja. Men så er det noe med, hvis du ser på, hvis man prøver liksom å analysere våre låter, hvilke som funker best og sånt, så er det jo veldig ofte de som har noe reelt ved seg som faktisk får litt videre respons, og det er jo sånn som Jan Egeland, han er jo en dødskul fyr. Ja. Og hvis han ikke hadde vært det, så hadde ikke den låten heller blitt tatt imot så godt. Og Stonehenge er jo et merkelig sted, og ingen vet jo heller hva Reven sier, så det er noe med det. Jan Egeland, han er jo en fet fyr. 14 gitarer, 5 trommesett til slutt omtrent her. Ja, det er litt sånn. Så mye som mulig av alt. Ja, men første gang jeg så dere på TV, og det tror jeg var i noe sånn Rune Larsen-show eller noe for mange, mange år siden, så gjorde dere ting relativt mye med nedstrippa. Ja, det har vært en lang vei derfra til Globen. Det har det. Ja. Er det sånn at vi blir flaue å gå ut nå? Nei, jeg tror ikke det. Nei, ok. Nei, altså men man må gjennom det. Vi er jo i ettertid veldig glade for at det var sånn vi gikk ut. Gikk ut veldig bredt, fikk et kjempegammelt publikum, sånn 60 pluss. Ja, for dere charmerte, blant annet, for det jeg husker best er den verdenssangen, og jeg vet ikke hva den heter det. Nei, den heter Countries of the World, heter den egentlig, ja. Og den hadde dere da øvd godt inn. Ja. Den kom fra et sceneshow, det første sceneshowet vi gjorde. Klarer dere de 2 første verdensdelene? Ja, vi kan det kommer til å sitte til det dør. Den sitter bestandig for alltid. Det er veldig gøy når du skal ramse opp land, så kan du bare si sånn United States, Canada, Mexico, Panama, Haiti, Jamaica, Peru, Republic Dominican, så kan du bare, som om det ikke er en sang, kan du bare si alle landene i hele verden. Ja, men skal jobbe litt med det. Ja. Globen. Ja. The Globe. I Stockholm. Det er Stockholms svar på Oslo Spektrum, bare litt større. Og dere fylte Spektrum. Ja. Satte dere da et nytt mål, fylle Globen. Hvorfor var det naturlig? Nei, det var ikke noe naturlig det, egentlig. Men det som, altså vi er veldig heldige med at vi kan gjøre veldig mange forskjellige ting. Vi liksom lager TV, og så har vi liksom live-ting og sceneting og sånt. Og vi vet ikke alltid helt hva vi skal finne på. Sånn at når det der revegreiene smalt, så fikk vi jo veldig mye tilbud fra hytt og vær. Så det er vel et slags ledd i at vi har fått tilbud om å gjøre det og turnere, og kanskje liksom det er jo for oss interessant å se hva skjer hvis man setter opp et show i Globen. Vet de hvem vi er? Synes de ting er morsomt? Forstår de det? Har de sett TV-tingene? Så for oss er det en slags sånn føler, og samtidig, hallo. Så dere velger da ikke Lilla Teateren? Dere velger Globen? Ja, legg ut en liten føler. Og det absurde i det er jo at vi var jo, for 10 år siden, så var vi i Stockholm og så på om vi liksom skulle begynne å spille teater i Sverige, men da var vi med en sånn investor som hadde misforstått litt bransjen. Han skjønte ikke at man skulle liksom spille på sånne småsteder i stedet for bare spille
på en gang på Ta det Globen. helt ut. Ja, i stedet for å spille liksom mange uker på et lite sted. Og da sa vi at sånn er det, man kan ikke bare liksom booke Globen. Og så er det de første 2 jobbene vi gjør i Sverige noensinne, det er Friends Arena og Globen på en uke. Så det Dere flørta jo litt med svenskene den siste sesongen av talkshowet deres også. Er det lov å stjele litt fra TV Norge nå, tror du? Bitte litt? Vi gir til alt. Kom igjen nu! Vi dansar småjazzdans! Ja, det är Sverige, vi behöver det här. I Norge har vi maxat ut vår karriär. Så kära Sverige, vakna lite. Säg du vill ha mig, för vi vill ha dig. Vi kommer i vår bil. Vi vill till Uppsala, Göteborg, Sundsvall, Malmö, Lidköping, Norrköping. Alla södra Köping, fast inte till Skellefteå. Det verkar vara skit. Folka i Skellefteå ble vel ikke veldig glad for det? Nei, jeg tror de skjønte spøken. Men vi fikk jo noen videoer laget og sånn, så det var ganske funny det. Dere øver altså borte på Drammens teater nå. Hva er det dere øver på? For dere har jo gjort dette showet før. Ja, men vi har hatt en sesong imellom nå. Sist gang vi øvde her på en konsert, så var det jo etter 3 sesonger. Nå har det vært 1 sesong til, og det har kommet til noen nye låter og sånn, så vi skal jo se om det gir liv laga. The Expensive Jacket Tour. Yes. Why? Expensive jacket. You have expensive jackets? Yes, or at least we pretend to. It's more expensive than a private jacket. Yeah. Men er det ting dere ikke vet om showet? Fortsatt? Som vi ikke vet om showet? Ja, Ja. det er det alltid inntil siste stund det. Vi Det har kan jo plutselig komme overraskelser. Ja. Låter skal inn, låter skal ut. Plutselig så har vi Tracy Chapman med på laget, for eksempel. Det vet man jo aldri. Jeg Hun er synes jo for eksempel i dag når vi kom der, det var veldig mange musikere. Vi skal ikke kvitte oss med Kan komme sånn, da. Ja, det kan det fort. det kan komme en sånn og Nei, i det hele tatt, vi skal stokke opp på ting, og det er jo derfor vi er her i Drammen. Ja. Vi skal finne ut hva som funker. Folk får nå se da. Og det skal man da kunne få en liten forsmak på også i teatret. Dere har 2 forestillinger. Ja, vi har 2 konserter på onsdag og torsdag. Klokken 19, er det det? 19 eller? Ganske fullt på torsdag, har jeg fått vite. Noen Jeg få tror det er billetter igjen på smekk. onsdag. Ja, torsdag er kjørt, det var noen ledige på onsdag, sa jeg, men Det er jo bare å komme det. Ja, ja, hvis du sjansen. vil, det er jo mye annet å gjøre på. Altså, her skal ikke vi stå som noen kremmer, det er jo masse spennende i Ja, onsdag er jo selve Lille lørdag. Lille lørdag. Ja, Det er Drammen er den det. store bowlingdagen. Masse bra på TV. Ja. Ja. Gjør det hvis dere vil. Ja, hvis dere ja, det er absolutt visst det. Ja. Takk for at dere kom. Takk for at du Tusen kom, da. Tilbake nå da til Harmonien og øvingslokalene der. Jepp. Så satser vi på at dere er klare. La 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 la.